Se på lagen som kommer här i sort och vitt. Det är Odd, det är laget. Odd Fan TV, Alexander 0-2 mot Glimt. Hvordan ser du kampen? Nei, altså det jo, jeg synes vi på høyde med det gjennom store deler egentlig, men man ser jo, her den store forskjellen at det et lag som skårer på sjansen og et annet som ikke gjør det. Og det jo egentlig det som forskjellen i dag. Glimt mer effektive enn det Odd utover det så vi på høyde med serielederen, og det mye positivt man kan ta med seg fra den kampen her altså. Ja. Benken kanskje den største forskjellen egentlig, for at man ser Glimt bytter tidlig to, og så to til. Mens Odd ikke har den benken akkurat nå, det forståelig det, men det må noen inn her. Ja, klart, altså, det jo det som skjer utenfor banen. Man må ha litt mer kvalitet inn altså. Kanskje man må ha en ny spiss, det får man se på, i hvert fall erstatte Vollheim. Jeg tror det viktig å få inn en så kan bli kle flere roller og stå litt fram i krigen. Du sier ny spiss, begynner du å rett og slett miste troen på at Midtskogen kan levere goldene? Nå har han jo spilt en halv sesong snart. Nei, så jeg tror vi trenger en i tillegg til han. For han har jo definitivt egenskaper som er viktige for Odd. Men kanskje man må tenke på å få en som kan komplementere han litt. Og kanskje også og så erstatter han til tider, for han blir litt tom utover kampene. Ok, Alexander, du skal rekke bussen. Takk skal du ha. Takk. Bra.